Da er jeg faen meg klar. Nei, første. Filmer du nå litt sånn? Kom an. Another blue. Åh, negev. AVP Statrack Worm God. Ja, ja, ja. Og den er... Ser? Statrack AVP og Minimal Wear. Ja. Er ikke den ganske bra? Ja, Worm God er sånn purple. Ja, men jeg trodde Worm God var ganske grei skin, ja. Nei, greit, det er Statrack, Minimal Wear. Another blue. Ok, Elite Build. Jeg har ikke sett en eneste rød nå. Enda en Elite Build. Masse cases. Mange, mange. Another one. Another blue. Kan ikke få faktisk se en kniv! Petro 50 Valens. Herregud. Bronze DQ. Det er typinga di, det hører jeg skikkelig godt. Smid. Wow, Mag 7 Heat. Jeg har ikke sett en jævla rød. Har du sett en kniv? Hæ? Nei, jeg har ikke sett en kniv engang. Ok, jeg har to Chroma 2 cases igjen. Etter det så har jeg 30 cases. Nå så er jeg rød igjen. Fuck! Ah, jeg er litt usikker på hva det var, men jeg fikk stat track. Sawed off origami. Yeah boy. Ok, siste Chroma 2 case. Fuck. Ok, Wildfire case. Ok, jeg har 20. Ok, hvem skal ta det? Si et tall. Mellom 1 og 20. 19. 19. Kjempebra. Statrack SSG 8 Necropo. SSG, da er det fint at det er dårlig. Nå er det Statrack SSG. Statrack Minimal Wear. Hva? 1-18. Hva er det jeg hadde på fotballdrakten min? Jeg hadde 17. 17, kom igjen da, kom igjen da. Åh, Statrack 5-7 Trumi. Nesten. Enda en SSG. Oh my god. Pepe Bison, man. Fotic Zone. Okay. Kom igjen. Åh, nå var Hyper Beast, nesten. Men jeg får en SSG! Ok, jeg sier tall fra 1 til... 15. Ni. Ah, kom igjen da, Tech 9. Blue. Vet du hva, jeg har ikke fått en... Jeg har bare fått blue de siste... 11 gangene. Og AVP Elite Build. Ah, fuck også, jeg fikk den ikke. Herregud, vet du hva, det her er... Det er bare blues. Det er fucking bare blue. Åh! M4A1-4 Battlestar! Åh! Åh, den er factory... Den er factory new! What? What? Den er factory new. M4... Hvilken da? M4 Battlestar. Er den verdt nå? Factory new. Er den verdt nå? Jeg skal sjekke. Jeg kan sjekke skinsen din, ja. M4A4, The Battlestar. Åh. Nå ble det litt bedre stemning her. Selv om... Åh, jeg gikk forbi Fuel Injector! Fuck, altså. Den har vært $13. Oh my god.
14 dollar. Ass. Fuck. Eller nei? Du, nå har vært mer. Ja, 17 dollar, sånn 150 da. 7 keys. Gjett hva jeg fikk nå, da. Er det gøy? SSG. Kom. Ok, Glock 18 Royal Legend. Nå fikk jeg Dual Berettas kartell, tror jeg det er. Det står stat-track på. Jo, kartell, stat-track. Fuck, åja. Well reborn. Åh, jeg gikk akkurat forbi stat-track Nova Hyper Beast. Fuck, altså. EVP Elite Build. Den er pink. EVP Elite Build, hvilken? Fuck. Den er well-worn. Fuck. Ok, siste wildfire case. Siste wildfire. Gjett hva jeg fucking får da! SSG? Ja! Ok, Chroma 3 cases. Give me knife! Nesten stat-track! Fuck altså! Firefight? Faen, stygg som natten, vet du. Ok, jeg sier et tall fra 1 til 8. 1 til 8. Mhm? 4! Ok, 4. Nei, jeg tror 4. Åh, det var nesten, P250 Asimov. Det var bare sånn 4-5 unna. Nå. Åh, sukka. Ok, 1 til 6. Seks. Åh, jeg så akkurat det fucking røde, vet du. Fuck! Tok du seks? Ja, det var helt på starten da, helvete. Åh, Battlescard gang 1000 det der da. Field testing, faktisk. Another boom. Mange cases åpner du for å få en karambit? 2-3. Og jeg fikk masse annet også. Jeg fikk Water Elemental Glock når den var helt ny. Stat-track. XM-1014 Black Tie. Selvfølgelig. Ok, siste. Jeg har ikke sett det faktisk kniv engang! Ok, jeg har en Chroma 2 og en Wildfire case igjen. Hva sa du? Hæ? Ja, men du har ikke... Jeg har ikke key, så jeg må kjøpe det. Ok. Ok, jeg har en wildfire case nå. Give me that Bowie knife! Fuck! Fuck! Asj. Det er så masse blod. Rip, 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 rip,